Mange lærere sliter med å planlegge underveisevaluering. Hvordan gjør du det, Omid? Underveisevaluering? Ja. Ja, da er jo spørsmålet... Altså, jeg tenker underveisevaluering for min del, tenker jeg det litt sånn på to måter. Den ene er... Det ene er jo å gjøre en evaluering... Altså, midtveis, jeg kaller det underveis, ja da. Ikke nødvendigvis at det er midtveis. Nei, underveis. Underveis. Underveisevalueringen er jo viktig, viktig å gjøre fordi at da kan man måle... prøve å måle læringen da, for å si hvor godt man klarer det, men hva har studentene fått med seg? Hva har studentene fått med seg? Ja, og det er nyttig, fordi for studentene så er det viktig for dem, da får du en tilbakemelding på hva var kravet egentlig, liksom, hva burde de kunne til nå? På en måte en slags sånn, hvis du kommer til eksamen og dette er det vi skal måle deg i, så fikk du det til eller fikk du ikke. Så de får på en måte justert seg litt i forhold til hvor er de hen. Hvis de hadde ambisjonen om å få A og så klarer de ikke disse, så ligger de sånn midtveis eller underveisevalueringen, så viser at de gjør det veldig dårlig. Så er det sånn, oi, ok, der burde være noen alarmer, jeg burde gjort noe annerledes, eller jeg burde begynt å tenke annerledes. Så for studentene er det veldig viktig. Men det er igjen da valgfritt om de vil bruke det eller ikke. Så det, vi kan jo ikke pålegge dem det, men noen gjør det og noen gjør det ikke. Men for meg som fagleder så er det utrolig viktig. For da får jeg et godt inntrykk. Jeg får liksom det nesten dokumentert. Mengden på hvor er det studentene, hvor er det glipper for studentene. Hvis jeg da som får liksom fortalt om et begrep eller forklart om en tema, og så tenker jeg at okay, det fikk jo alle med, for alle sitter jo nikker. Så ser jeg på denne evalueringen at det var som ingen som egentlig skjønte det der. Alle svar helt forskjellig. Så er det sånn, da har jeg kanskje feilet litt da, med den måten jeg har presentert det på. Burde jeg kanskje repetere det? Så for meg som faglærer, så gir det veldig stor innblikk i studentenes forståelse underveis i semesteret. Det hjelper liksom ikke å forelese en forelesning på 15 rekker, og så ha eksamen, og så sitter egentlig studentene i skippertak etter at alle forelesningsrekker er ferdige, og så begynner de å studere. Det blir jo ikke en god undervisning, læring, altså, ikke sant? Det er jo ikke det vi vil. Vi vil gjerne gjøre det så studentene er mest mulig læring underveis hele tiden. Så dette på en måte inspirerer deg da? Ja, men så er jo det som jeg har funnet ut for min del er at ok, så gjør jeg dette da. Det er jo selvfølgelig litt krevende å finne akkurat de riktige spørsmålene og de riktige tingene, men så finner jeg det at studentene de sliter med dette temaet. Og så er jo spørsmålet som jeg da har tenkt på er at hva gjør at de ikke har fått det med seg? Eller hvordan foreleser jeg som gjør at jeg trodde at de har fått det med seg, men de gjorde det ikke? Og så er det jo, kaller jeg det for forbedringer. Det er sånn kjedelig pensum. Ja, jeg vet ikke. Altså, det er litt vanskelig å gjøre noe med det. Så det jeg har begynt med nå også er jo også en underveisevaluering av forelesningen min som foreleser. Altså, går jeg for fort frem? Ikke sant? Hvordan er det med foiler jeg har? Hvordan er det med nettsiden? Hvordan er det med informasjonen? Så jeg ber også om disse tilbakemeldingene også. Og da kan jeg se det i sammenheng med ok, studentene de bruker så lang tid for eksempel på emnet. De fikk til de og de oppgavene, eller de og de temaene, forstår de ikke. Og så mener de at jeg går for fort frem, eller de mener at jeg ikke tar opp de sentrale tingene, eller de får ikke mulighet til å stille spørsmål, eller ikke sant? Altså, du får masse tilbakemelding, og da kan du se på det som en helhet og si, ok, greit, det her er problemstillingene, og siden det er midtveis eller underveis, så får jeg endret på det, ikke sant? For jeg endrer min fremdrift, jeg endrer hvordan jeg legger det opp, og så hvordan jeg er som foreleser, har jeg mulighet til å korrigere meg mer mot dem. For det viktigste er jo det kullet. Og så blir det et nytt kull neste år. Ikke sant. Så vi er nødt til liksom å hele tiden gjøre den endringen, slik at vi er mest mulig tilpasset studentene. Jeg foreleser jo fra studentegrupper fra 50 til 200. Og liksom, du kan ikke ha individuell tilpasset undervisning for 200. Nei. Men det du kan gjøre er i hvert fall få inntrykket og innblikket fra hele. Og så kan du på en måte gjøre noen justeringer som gjør at du treffer flere da. Ja. Eller kanskje at man har et såpass differensiert at
i løpet av en forelesningstime på 2x45, så er du innom mange av de ulike måtene å være på, slik at du i hvert fall sørger for at du treffer en av dem. Mm. Mange måter å løse det på. Mm. Men det viktigste er at du kan gjøre det hvis du har den datagrunnlaget for å kunne vite hva slags strenger og tråder kan jeg trekke i. Mm. Så evaluering, det er noe av det sterkeste virkemidlet for min del i undervisningen å bruke. Fordi du får en såpass sånn mål på hvordan er det, hvor nærme er du det du vil da, ikke sant? Vi vil jo at de skal lære, som jeg sier til mine elever, at jeg vil at alle skal få A på eksamen. Det er det jeg vil. Men det er jo opp til dem å prestere. Men jeg er her i hvert fall tilgjengelig for at de skal få den muligheten. Og da er jo spørsmålet, hvordan kan jeg legge til rette mest mulig for dem da, ikke sant? Det er det som, ja. Det er viktig, og det er veldig bra. Ja. Mm.